Det er greit. Jeg vil nå kjøpe Timo, sykle ned først du da, ned der. Jeg vil nå kjøpe Samsung videokamera med deg. Nei, jeg har det i sekken. Hva sykker du etter? Jeg har ikke så lite greier, men sånn 2000 Vent da. Skal du bare sykker du etter? Ja, kom igjen. Skal vi ned her? Ja. Og løp. Ja, vi skal Jeg skal hatt meg goggles! Nei, nei, det er fint. Da fikk Gud da, du hadde sørlinger her, for da hadde bare spytt masse grus av betydene. Nei, gutter, hvordan drifter man? Hvordan drifter man? Når du drifter, da skal du lene ned vekten lenger for deg. Det her må jeg få med på film. Kom igjen, Timma. Drift mot oss, da! Ta en drift mot oss! Gjør sånn evig, men... Det er rød skjede, gitt. Hva faen? Hvorfor er jeg alt på film? Hvorfor er jeg så eldre? Så jævla konge! Vent da, jeg kan ikke skru enda. Det her, Timo, det her er garantistak, ok?